realiteten pålegger alle registre av hvem som bruker det. Det er ikke så lenge siden vi har hatt store menneskelige konsekvenser av at data fra den type tjenester har kommet på avveie. Reporter var Espen Breivik. Vi har fått inn en hastemelding om et kupp, og kollega Tor Albert Frøsland, fortell oss hva som har skjedd. Ja, Øystein, dette kuppet det skjer akkurat nå, og det skjer rett foran deg, for kuppet står bokstavlig talt oppreist rett foran deg, og kuppet det er meg. Hå? Årsaken til kuppet er nemlig deg. Jeg har fått det ærefulle oppdrag å kuppe sendingen din. Du er inne i den aller siste Nyhetsmorgen-sendingen som programleder, den siste halve timen. Hjelpe meg. Her blir man lurt. Du har altså da i hele 7 år på rad ikke bare stått opp tidlig, men grytidlig for å gi P2-lyttere og alltid nyhetslyttere Nyhetsmorgen. Og Nyhetsmorgen har gjennom disse 7 årene ikke bare vært deg. Fra starten av hadde du også Marit Kolberg og Anne Grosvold som programledere. Jobbe med nyheter hver eneste dag i den sentrale nyhetssendingen som er noen sted i landet på morgenen. Nei. Riktig god morgen. Nyhetsmorgen på P2 og alltid nyheter. Da Anne Grosvold forberedte seg til sending dagen før Nyhetsmorgen fikk dagens drakk høsten 2010. Programleder-trioen bestod av henne, Øystein Heggen og Marit Kolberg. Hei Øystein, takk for årene i Nyhetsmorgen sammen. Du er trygg, stødig og alltid rolig, og med Øystein fikk vi ekspertise på lufta når det gjaldt alt fra Tyrkia til tog. Og du var alltid, og er alltid, hyggelig å jobbe sammen med. Heggen har i 7 år jonglert alt fra tunge politiske debatter til samtaler om moderne duppedingser. Litt sånn der brillegreie på sidekanten her, og de dekker mye større del av ansiktet enn vanlige briller. Dette er liksom dagens heteste item, liksom. Det er greia man skal ha i kveld. Med rundt 1500 timevakter i kofferten, er det ikke rart at det noen ganger også har vært øyeblikk der hjerne og munn ikke helt har samarbeidet. Ja. Og Lisa Arntzen, god morgen til oss. God morgen. Velkommen til oss, og god morgen til deg. Det er ikke lett å stoppe ordene alltid. Marianne Storhaug Strøm på Jæren mener at hennes bønder i miljøinnredede bur har det like godt som frittgående høner. Grine røst på andre dagen, stort sett oppsvær og noe sol. I Østlandet og Tøylemark, vi får liten kylling på kysten, til dels pent vær, men uttrykt for ettermiddagsbygget. Tross kyllingen på kysten og bønder i bur, tabbearkivet her i NRK inneholder nesten skuffende få tabber fra Heggen. Selv om han har vært her siden 1980, har vært alt fra sjef til korrespondent, før han kom til Nyhetsmorgen for 7 år siden. Nye programleder i Nyhetsmorgen er på plass 21. august. Da skal de ta over denne jongleringen mellom vær, politikk, økonomi, utenriks, kultur og reportasjer fra distriktskontorene. Det er en jobb Øystein Heggen har gjort med imponerende stødighet, sier kringkastingssjefen. Hei Øystein. Oh my god. Kringkastingssjef Tor Gjermund Eriksen her. Takk for mange fine, viktige, morsomme og minneverdige radioøyeblikk i dine 7 år i Nyhetsmorgen. Vi har blant annet blitt vant til å våkne opp til deg. I motsetning til oss andre på det tidspunktet av døgnet, er du imponerende våken i flere betydninger av ordet. Du tar tak i det sentrale, du har en evne til å formidle det viktige, og du håndterer et intervju på en glitrende måte, uansett hva temaet er. Vi er glad for at du skal være med videre og kunne bruke din formidlingsevne og formidlingsglede, og at du skal tak i det gamle jobb i NRK utenriksavdeling. Vel blått jobb i Nyhetsmorgen, og velkommen. Ja, det var kringkastingssjefens hilsen til deg, Øystein, og han beklager at ikke han kunne være her, men han seiler bokstavlig talt sin egen sjø, da han er på båtferie langt til havs, og ansvarlig for dette innslaget var Elise Heisel Asbjørnsen. Men si oss kort, hva husker du selv? Ja, man kan bli stum av dette kuppet her. Jo, jeg ble spurt en gang om det som gir mest driv og kraft, og det er faktisk følelsen av at man åpner en halv flaske champagne når klokken er 06.20.
29.30, altså 30 sekunder før sending, så får man en boblende følelse i seg selv. Og den må man ha hvis man skal drive med direktesendinger. Jeg tror det er faktisk det som, jeg vil si det, jeg vil si det så sterkt som det at det der, det er å åpne en alkoholfri champagne. halv sju. Det knitter litt ved siden av meg her, og det knitter i en blomsterbukett, for nyhetsdirektør Alexandra Blevfjord har kommet her i studio. Jeg vil på vegne av NRK si tusen takk for helt enestående innsats som programleder i Nyhetsmorgen. Du har oppdatert norske lyttere med skarp og god nyhetsjournalistikk gjennom 7 år. Nå må vi starte. Og det er de mange som er takknemlige for. Altså, hvis du skal ha med vær. Så er her en stor blomsterhilsen fra oss. Tusen takk for god innsats. Det er jo et kvarter. Ja, det er jo et kvarter. Nå skal du først ut i en sommerferie, Øystein. Men før det igjen, så skal du få lov selvfølgelig å surfe inn din siste sending. Jeg skal få lov å si at Jon Georg Dale, ikke bare er en odelsgutt som kanskje vil vende hjem til familiegården en gang. Han blir også nevnt som en fremtidig partileder i Fremskrittspartiet, og er selv ikke helt fremmed for tanken. For vi sender dagens politiske sommerportrett av landbruksminister Jon Georg Dale, som blir intervjuet av Trond Lydersen. Hvorfor gikk du inn i første omgjøret? For å få en klart sterkere kriminalpolitikk, der vi setter offer for kriminalhandlinger framfor gjennomspå. Det var det du tenkte da du som liten gutt. Vi lar alle 17 partier.